Men som sagt, skal du få mest smak ut av muskatten, så må du knuse den. Knuse den godt. Nå vet jeg en filmer, vet du, ikke sant? Det er libre. Cuba libre. El Capitano, hvordan er damene på Cuba? Best. De vet hva de gjør. Og de kan det de vil. Kan det de og vil? Og de vil. Vil, kan og gjør. Så da må vi gi dem en norsk. Jeg skulle til å si sigar, men det blir vel egentlig sånn rulling stopp. Det er ikke nøye, altså. Hva synes dere om pausen i Dover, da? Ja, vi mangler Ben, da. Vi har ikke møtt Ben enda. Ja, hadde vi møtt Ben Dover, så hadde det vært hyggelig. Synes dere om damene, da? Det er ikke mye spurt om, da. Det er ikke mye bend over, det er mer turn around. Det okay, er det jeg spurte om. Jeg spurte om hva catch det er som er over. Ja, hvor mange er det som er catcha? Nei, du kan jo spørre Bill's Bait and Tackle over there. Han burde vite det. Han burde vite det. Jeg må si at vi har hatt det fint i hvert fall. Det må jeg si. Og hvis du ikke fyller sine her, mener jeg, det er den egentlig likegyldig. Hjelper meg det, din sånn, jeg må si det. They call me Tater Salad. Cheers!